Hallo, og hjertelig velkommen til en ny Among Us-video. Jeg kommer bare til å legge disse elementene her. Dere vet jo hva dere skal gjøre. Men viktigst av alt, trykk liker for mer Among Us. I dette gamet her, uansett om jeg dør eller ikke, så kommer jeg til å oppdatere min tierlist. Bare så jeg er klar over det. Speedrun! Nå skal jeg detektiv speedrun. Jeg skal bare... Nå ser jeg alle. Dere tror at jeg ikke ser noe. Jeg ser alt som skjer. Der Brune, for eksempel. Der Markus. Ikke sant? Det Markus, 100% nå. Jeg nailet det. Hva sa du for noe? Jeg sa det. Jeg tror det Markus. Jeg prøver å være smart i hjernen for å komme høyt opp på tierlisten. Ok, greit. Bra, bra teori. Jeg flytter opp i C. Hallo. Men, takk. Hvis du tar feil, så er det rett ned på F. Hei, Rob, by the way. Jeg driver opp til tierlista. Du er ned på F nå, fordi du var AFK. Ja, men jeg måtte... Grad jeg spiste meg kom, og da må jeg alltid på do. Vet du hva, Dennis? Jeg liker ikke den lista! Jeg har ikke tid til dette her. Jeg skal finne løse mysterier for å komme på S. Vet du hva, jeg tar det henge med deg, Martin. Fordi Dennis er en pikk mot meg. Jeg er enig. Jeg er enig at jeg er en pikk mot deg. Hva? Er det ordentlig med deg? Ja, veldig, faktisk. Han sa at jeg kunne komme på C. Ja, Martinus. Ja! Var det ikke det jeg sa? Dennis! Dennis! Det er Markus! Martinus. Det var det jeg sa der, Markus. Jeg sa det, jeg sa det. Markus. Det var ikke det, Dennis. Jeg har ikke sett Dennis. Nei, men jeg bare sa til Dennis at jeg vet det Markus. Nei, nå er det to stykker som har stemt forbanna fort, og begge stemte på Markus. Vet dere noe annet? Brun, Rob, vet dere noe? Jeg kan bekrefte at Markus har ventet, i hvert fall. Ja. Nettopp. Jo. Kan jeg få si en kjapp ting? Ja. Kan jeg få si en kjapp ting? Ja. Ok, så... Det er Martinus. Ja, det er veldig mye ekko her, men ja, jeg så Markus hoppa ut av et hull. Det var du. Ja, men hvem er det som har drept folk? Det Markus, fordi han ventet, og han ikke engineer, og jeg sa til Dennis i sted at jeg så det på cams. Nei. Jo. Ok, så du er engineer, Martin, er det det du sier? Ja. Okay. Ja. Hva mener du? Nei, da må det være Matteo og Martinus da. Ja, jeg lurer på om det er det fordi de er så sykt agro på stemme, ass. Ja. Men hva er oddsen? Hva vet du da, Rob? Rob, du var jo med meg. Ja, jeg vet. Hvordan kan jeg rukke deg og drept noen? Nei, jeg var AFK i starten. Det var bare at du var med Martinus. Jeg var med Martin i hvert fall. Ja, nå, men så det kan ikke være Martin som... Du er jo med Martinus. Markus hoppa ut av et hull. Nei, det var du. Så enkelt er det. Jeg så du komme ut av biblioteket. Jo, men det er engineer kan også gjøre det. Jeg så du komme ut av biblioteket. Ja, men jeg er engineer. Ja, da er det Martinus som er imposter da. Hvis han hoppa også ut. Å nei. Det er Markus. 10 sekunder. Dette er sånn toppforhånd til. Bare husk at de stemmer dritfort på meg. De stemmer dritfort på meg. Hva gjør vi? Jeg går for magefølelsen. Yes! Yes! Det er Markus! Vet du, jeg lar dere stemme. Hvis det Markus nå, så er jeg på fuckings S. Dennis, følg meg på speedrun, men. Oi, du teleporta. Vet du hva? Det der gjorde jeg bare for å komme på S eller F. Enten, det spiller ikke noen rolle. Jeg må være på en av de. Jeg kan ikke være på midt på. Det går jeg ikke. Det går ikke. Hallo? Hei. Ikke snakk om meg når jeg ikke er til stede. Jeg skal innrømme noe ovenfor deg, Jonas. Hva da? At du er imposter og... Nei, men jeg er ikke engineer. Jeg ville bare ha ut Markus. Ja, men noen her er... Skal vi gå tilbake og fikse liv sammen, eller? Ja, da. Jeg ville bare gjøre det fordi at hvis jeg har rett om at det Markus, garantert S-tier. Hvis det feil, F. Men det går bra. Jeg har gjort alle oppgavene mine. Jeg skal se på kamera nå. Følg med nå. Ikke der, ikke der, ikke der, ikke der, ikke der, ikke der, ikke der. Jeg tipper de er i laboratory, for der er det ikke så mange kameraer. Jeg går alene med Robin nå. Jeg kommer. Jeg skal finne en kropp. Jeg tipper det er en kropp her inne. Hei, nå løp Martinus etter meg. Jeg har ikke noe god følelse på det hele tatt. Ok. Rob, er du seriøst imposter igjen? Du er så syk, søs, Rob. Hva mener du med det? Måten du går etter meg på, du snur bare for å gå opp på deg. Er det på grunn av i stad, Jonas? Har du scanner opp? Ja, glemmer det i stad. Bare fordi jeg drepte deg i stad, Jonas. Jeg beklager det. Du vet at jeg... Ja, men det er sånn der, nå står du på den siden av bordet, jeg står på denne siden av bordet. For meg er det helt greit, men det du typisk gjør, det er bare sånn, jeg må stå opp på deg for å kunne snakke med deg. Ja, men da får jeg lyd på begge ørene i stedet for at jeg er på høyre eller venstre, ok? Jeg liker ikke det. Ok, greit. Men er det noen av dere som har scan, eller så kan vi finne til det med en gang? Jeg har ikke scan. Har du scan, Rob? Nei, jeg har ikke scan. Ta fake scan da, Rob. Fake scan. Jeg tror Markus var feil, ja, og så er det Martinus. Men altså, oppnå denne lista til Dennis, gutta. Fordi Dennis mener at jeg er F-tier. Ja, det er du. Synes dere jeg er E?
Jeg kanskje. Det veldig uforutsigbar, blir min her. Det mest jeg... Du veldig uforutsigbar, du er morsom. Martin, jeg liker å holde deg med. Ah! Ah! Det er Martin! Nei, det er Rob. Det er Rob. Jeg orker ikke. Du drepte Jonas fordi jeg... Du drepte Jonas fordi jeg sa du var E-tier. Du gjorde det. Ikke gi han det. Matteo, du vet at Markus var riktig. Kom igjen. Og jeg var med å stemme på Markus. Dere har nei, ikke driter. Martinus, please. Martinus, du er veldig kul. Hva kom igjen. Hva stemte du på, Martinus? Du er... Kom igjen. Yes, jeg er kul. Ja? Jeg skippet. Skippet du? Nei, du ljuger. Du er akkurat som bror din. Du driver Martinus, med pranks. Nå kom. Har vi tapt, ikke sant? Vi har ikke... Kom igjen, stem! Ja! Nå! Dennis? Det er bare å få meg opp. Yes, vi vant! Jeg jobbet med å få ut alle som sa jeg var F-tier. Det... Dennis! Dennis, hva ble det? Ah, for du så jo ikke merke deg at det var rett ved siden av deg. Ok, greit. Ikke rart at det var noe. Oi, shit, er det to? Oi, ok. Hvordan vet du det, hæ? Bye-bye. Jeg har en challenge. Du og jeg, er du klar? Ja. Det er en speedrun-konkurranse. Ok. Du får starte med toppen. Det er om å gjøre løse... Ikke ta, gjør en task! Nei, det er ok. Nei, det er ikke, jeg har ikke task her. Ok, det er task-off. Ok? Ja. Ja. Første måte fullfører alle tasset. Ja. Uten å dø. Klar, ferdig, gå! Hallo? Hallo? Jeg tør jo ikke å si noe. Nei, du må bruke meg som hei, dere! Hei! Vent da, hva snakket dere om? Nei, ikke noe. Rose, anus. Ja. Anus? Jeg må ta Ruben, ikke drep meg. Bruk meg som alibi, sa jeg. Ja. Jeg stikker nå, Ruben. Her. Hallo, vent da. Du må drepe noe snart, Ruben, hvis du skal klare å... Jeg vet at det er en til her. Hallo! Åh, oh, jeg skulle se om dere skvatt. Åja, oh, det er noen på kameraene. Bra. Åh-åh. Oh, oh. Ja, hallo. Det var de to som hadde konkurranse og døde. Det var de to som hadde konkurranse. Men, okay. Jeg visste ikke at lyset hadde gått av en gang. Jeg har bare stått på kamera. Jeg løp og så ser om det skulle komme noen, og så kommer det ingen, så jeg bare tok lyset, og så går jeg til venstre, og så står du og ser på skjermene i stedet for. Ja, var det før eller etter du drepte Bye Bye Dennis, Brun? Oh! Wow! Oi. Hva skjer? Markus har stått på kameraene. Jeg vet, han ville aldri ljuget for oss. Tusen takk, Rob. Han var ikke klar til å lure en hel nasjon, liksom. Nei. Jeg løper forbi Markus. Jeg har jo vært nedenfor Markus, og så løper jeg opp for å fikse lyset. Skal... Ikke skyld på meg. Ja, men vet vi at Markus har stått på kamera hele tiden, da? Ja, fordi jeg så at kameraene var på, så det, jeg tror på det. Takk. Ja, okay. Og Markus hørte meg prate, for jeg var jo nede ved han. Ja, men hørte du hørte en slice også? Jeg hørte at du stakk også. Slutt da. Så må jo stemme ut igjen. Åja, sant det. Ja, det er sant. Jeg, altså magefølelsen, altså enten så er det Martin. Jeg var jo med dere. Du kom på slutten. Du hadde masse muligheter til å drepe. Ja, men nei, jeg vil heller, altså jeg har ikke noe godt forsvar, men jeg har gått rundt og gjort tasks. Men jeg har magefølelse på Markus og Brun, eller dere to, det må være det. Altså, vi tar et Brun. Ok, jeg er enig på den faktisk. Han lo litt som en imposter når han så meg. Han bare... Wow. Du sa jeg hadde ung latter, sa du? Nei, ung! Nei, ung! Ung latter! Nei, det er Markus. Ja, det er Markus eller Brun. Hva gjør vi da, Ruben? Nei, altså du bare tar en. Stemmer Brun. Altså det viktigste er å bruke stemmeretten sin. Jeg har ikke tenkt å si hvem jeg setter på. Å, dæven! Fikk jeg to stikker? Altså det betyr jo... Det er jo imposterne. Ja, imposterne. Ja, det er imposterne. Ok, da er det Martin. Da er det ikke med. Og Brun. Ja, men begge imposterene stemmer. Oi. Ok. Ja, men faen, jeg hadde jo ikke det valg! Jeg var idiot. Jeg burde tenkt meg om. Jeg burde stemt på... Ruben eller noe, eller Rob, sånn at dere ikke hadde skjønt at det var meg. Nei, det var Ruben som drepte noe, var det ikke? Nei, jo. Jeg var med... Selvfølgelig var det det. Ruben? Ja, det var Ruben. Det var Ruben, det er riktig, det var Ruben, stem Ruben. Det var Ruben. Ja, bare stem Ruben, jeg er enig. Fuck. Det var bare jeg som stemte på meg selv, da.
Det var dårlig, det var dårlig av meg. Sorry, Brun, jeg prøvde på noe, gikk ikke i det hele tatt. Veldig bra, bare Martin og Brun, det var jævlig. Ja, god timing. Veldig, veldig, veldig.